Hei og velkommen. Så, i dag så skal vi spille Unpacking, som det heter. Hvis vi ser på settings, language, så finnes ikke norsk her. Men jeg tenkte jeg kan snakke og fortelle om de forskjellige tingene vi ser på skjermen, så kanskje det hjelper. Så, hvis vi da klikker play, som start, her kan vi da velge mellom en rød bok, en blå bok og en grønn bok. Jeg klikker på den røde boken. This book belongs to betyr denne boka tilhører Mikael. Meg. «1997». Så det her hjemmet vårt. I hjemmet vårt så har vi hvite gardiner, blå vegger og en seng. I sengen det en pute og en dyne. Dyna lilla. Skal vi se om det noe i skapet? Ingenting i skapet. Skal vi se oppi den boksen her? Her ser det ut som vi har en bok med en bjørn. Det her en bjørn. En gul bok med bilde av bjørn på. Jeg tror kanskje vi legger den. Vi kan sette den der vi. En bamse. En froskebamse. Jeg synes kanskje vi bare setter den oppe i senga. Så nå sitter froskebamsen i senga. Ser det ut som det en liten hest? Da setter vi hesten oppe på kommoden. En liten brun hest som står oppe på kommoden. Her har vi en liten actionfigur, kanskje. Så da setter vi den ved siden av hesten. Dette ser også ut som en actionfigur av noe slag. Den har samme farge som den første vi tok opp. Så da kan de egentlig stå ved siden av hverandre. Så stå altså oppreist. Da kan de stå ved siden av hverandre. Her det en hest til. En hest til. Så da har vi 2 hester. Enda en figur. Det der et lite troll. Enda en figur. Så nå har vi, hvis vi teller de som figurer, så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 figurer. Her det en liten, på engelsk så heter det Tamagotchi, eller
på japansk i hvert fall. På norsk så kaller vi de datadyr. Jeg tror jeg setter den borte her, og så finner vi ut senere om vi har lyst til å flytte på den. En stor bamse. Hørte du det? Bamsen lager lyd. Bamsen lager lyd når jeg setter den ned. Jeg tror den kan sitte her på gulvet, så den sitter sånn ned, med beina ut. Den sitter på gulvet ved siden av kommoden, som har actionfigurer på seg. Her har vi enda en bamse. Har den plass her, tro? Nei. Jeg har ikke lyst til at den skal sitte mot veggen. Jeg har lyst til at den skal se ut i rommet. Tror det hadde sett litt bedre ut. Så, jeg tror vi plasserer den i senga. Et grønt bilde. Man kan ta bilder, og når det er i en sånn ramme, så kaller vi det også et bilde. Så det her er en grønn ramme med bilde av en gris. Det ser ut som den grisen. Ja, det ser rett ut. Så det her er en radio eller kassettspiller. Det er veldig greit å ikke sette elektronikk på gulvet, så jeg tror vi setter den... Skal vi sette den inn i skapet, kanskje? Inn i venstre skapet. Det ser ikke ut som den har plass. Den er alt for høy, så da får vi sette den borte der. Skal vi lukke skapet igjen? Er det her kassettene? Jeg tror det er kassettene til kassettspilleren. Så da er det veldig greit at de står nær hverandre. Veldig nær. Det hadde jo vært litt rart hvis kassettspilleren sto her, og kassettene var helt her borte. Det hadde vært litt rart, hadde det ikke det? Er det her en bok til? Jeg tror det. Så jeg tror vi setter den grønne boka opp her, sammen med den gule. Enda en bok. Og vi liker å holde orden, så vi har alle bøkene oppe her. Alle 3. 1, 2, 3. Alle 3 bøkene står her oppe. Står, ligger. Boka står. Boka ligger. Det her ser ut som enda en bok. Jeg tror kanskje vi flytter den slik. Akkurat nå så er størrelsen på bøkene sånn at vi har den største først, og så den minste, og så litt større, og så litt større. Så jeg har egentlig lyst til å flytte på de fram til at vi har den største, så litt mindre, så litt mindre, så den minste. Er du enig? For det betyr at da må vi flytte den her. 2 til venstre. 1, 2. Da kan vi også flytte den her. 1
til venstre. Ser ut som det er lik høyde på de to, men da har vi i hvert fall den største først, og så de to mellomstore, og så den minste. Da er vi ferdig med første boksen. Da får vi ta en titt oppi her. Så her har vi da en fotball. Hvor skal vi plassere fotballen, tro? Jeg tror jeg kanskje har lyst til at den skal sitte borte her, i hjørnet i rommet. Ryggsekk. Så her er en rosa og lilla. Lilla er det mørke. Rosa er det tynne du ser rundt her. Så den er rosa og lilla med en gul måne på. Gul måne. Jeg tror vi plasserer den her ved siden av senga. Jeg har lyst til å snu på den 3 ganger. Snu 3 ganger. Kanskje vi skal plassere den borte i her. Ser fint ut der, gjør det ikke det? Litt blyanter og skal vi se, hva er det som er i den? Fargestifter. 3 blyanter. Er det der en pensel, tro? Uansett så er det tegnesaker. Nå tenker jeg at kanskje i den her så er det noe tegnebøker. Så jeg føler at det blir kanskje litt fullt borti der. Litt for mange ting. Veldig, veldig mange ting. Så hvis det er noe å tegne i, tror jeg vi plasserer det her. Der kommer det mer tegnesaker. Kan vi prøve å legge den sånn? Ok. Det er en skrivebok. Så det er en rosa skrivebok. Så ser du den har en lås på seg. Så det er noe hemmelig som skrives i den her. Enda mer tegnesaker. Skal vi se om vi får plass på andre siden av skapet. Det gjorde vi. Så nå ligger det masse tegnesaker og en bok inne i skapet. Ok, nå har vi et lite problem. Med mindre vi har lyst til å flytte den over hit. Vi setter den der for nå. Et bilde skal vi se. Lurer på, skal vi henge den her til venstre? Vindu. Til venstre for vindu. Eller skal vi plassere den til høyre for sengen? Så det her er seng. Det her er en seng. Det her er et bilde. Så nå har vi plassert bildet til høyre, på video, til høyre for sengen. En sparegris. Vi får sette den her imens, tror jeg. Det var en litt mindre bok. Så hvis vi følger samme systemet, hvor vi har stor, til mindre, til mindre, til mindre, så passer den veldig fint der.
Hva det her for noe, tro? Jeg vet ikke hva det her så vi bare plasserer den der imens. Hva det her for noe? Jeg vet ikke. Bare setter den her imens. Det vet jeg hva for noe. Og det føles ut som den kunne passe litt grann sammen med datadyret. En søppelbøtte. Nå tror jeg vi skal flytte på vår første ting. Jeg har lyst til at papirbøtta, søppelbøtta, skal stå der hvor bamsen står nå. Så jeg har lyst til å flytte bamsen, slik at søppelbøtta kan stå der. Så da må vi finne en ny plass til bamsen. Og siden vi allerede har 2 bamser noe annet sted, så kan vi jo flytte de dit. Husker du hva den der oppe heter? Den store som bamsene sitter i. Det kalles en seng. Og jeg synes det passer veldig fint om alle 3 bamsene sitter sammen på sengen. Her har vi mer brettspill, og jeg tror vi plasserer den her for nå. Det begynner å bli ganske fullt. Veldig, veldig mange ting her. Så vi får se hvordan det går. Enda mer brettspill. Da har jeg egentlig forandret mening litt grann. Da har jeg lyst til at brettspillet skal inn i hylla i stedet. Kanskje på høyre side av hylla her. Jeg håper at den kan legges oppå det brettspillet. Ja, det kan det. Flott. Så da har vi fjernet 2 bokser. Og da det 1 boks igjen. Det der en bok? Jeg tror det der en bok. Ja, det ser veldig, veldig likt ut. En saks. En saks kan du klippe med, og siden den passer litt sammen med linjal og tegnesaker, så legger vi den der. Viskelær. Det hvis du har skrevet noe veldig feil, klussa litt for mye, så kan du bruke viskelær og pusse ut feilen du har gjort. Nå har vi et problem. Vi har ikke plass her. Skal vi være litt rotete, kanskje? Skal vi legge den der? Ja, jeg tror vi gjør det. Enda en bamse. En blå dragebamse. Drage. Og den blå. Fargen blå. Men du ser det forskjellige størrelser. Noen små, noen store på disse bamsene her. Så jeg har lyst til å gjøre det samme som vi gjorde med bøkene, og så flytte de fram til de står i sånn stigende, eller senkende rekkefølge. Så vi flytter
Slik. Sånn. Nå er den største bamsen på venstre, helt til venstre. Og så er det mindre og mindre og mindre bamser. Så den minste bamsen er til høyre. Det er vanskelig å se på kameraet, og det er speilvendt. Hva er det her for noe? Det er en plakat. Siden vi sto mellom to plasser og ha bildet vårt her, til høyre for sengen, eller til venstre for vinduet, så tenker jeg at den passer veldig fint til venstre for vinduet. Enda en bok, og nå har vi ikke plass her lenger. Men vi har plass her nede til å plassere noen flere bøker. Men jeg lurer på om vi nå skal flytte datadyret ned, Rubiks kuben ned, slik at vi kan flytte de to bøkene opp. Slik. Nå har vi masse bøker. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bøker. 9 bøker. Da fikk vi akkurat samme problemet. Hva hvis vi bruker den delen også, så flytter vi fotballtrofeet, eller fotballpokalen, ned. Gameboy, tror jeg. Ja, det er en Gameboy. Tror jeg vi setter den her, rett ved siden av datadyret. Er det her en bamse, tro? Jeg tror det her er en bamse. Så det passet veldig fint. Det var den minste bamsen. Så da står de fortsatt korrekt i forhold til rekkefølgen vi hadde lyst til. Da trenger vi ikke sortere fram og tilbake på de forskjellige. Det der er enda en bok. Plasserer vi den der, ved siden av den andre boka. Hva skjedde nå? Jeg kan klikke her oppe. Men først så legger vi den der. Lukker vi den. Så prøver vi å klikke på det ikonet her for å se hva som skjer. Ok, så jeg ser i hvert fall et ikon her nede, som betyr at vi kan ta et bilde. Flott. Da tok vi et bilde av rommet vårt. Da tok vi et bilde av rommet vårt er hele det firkanten som du ser der. Det her er rommet vårt. Soverommet vårt. Det er soverom fordi her er en seng vi kan sove i. En lommelykt. Jeg tror, ja, kanskje der faktisk. Jeg lurte på om jeg skulle legge den her, men den har plass her. Så da gjør jeg det i stedet. Enda en bok.
en liten lekebil, en liten rød lekebil, eller buss, kanskje. Hoppetau. Kanskje vi skal... Jeg ser at vi kunne lagt ting oppi her også. Kanskje det gir mening også gjemme den boka som har lås inne her. Da tror jeg vi bare lukker den, så... Sånn, det ser litt bedre ut. Da har vi pakket ut alt fra flyttekassene. Så, jeg håper du synes det her var gøy, og hvis du har lyst til å se flere som den her, flere slike episoder som den her, så kan vi gå på de andre banene også. Jeg tror det er... Hvor mange er det, tro? Jeg vet ikke. Jeg ser i hvert fall det er en til. Men jeg vet ikke hvor mange det er. Men vi kan lage flere. Takk som så på. Jeg håper det var gøy. Og så ses vi i neste episode.